Hei, mitt navn Kenneth. Velkommen tilbake til Fantasy Tid. I denne videoen skal vi se litt på de spillerne som foreløpig har byttet mest inn og ut med tanke på runde 8. Det er altså 16. mai-runden som kommer nå på torsdag. Den er det få dager til, derfor blir det video både i dag, i morgen og på onsdag før serierunden på torsdag. Og så blir det samme løp inn mot serierunden som kommer allerede på mandag. Så det er en hektisk tid for Eliteserien, en hektisk tid for fantasy og en hektisk tid for fantasy-tid. Da setter vi i gang. Først vi starter med spilleren som har byttet mest inn så langt, og også en mann vi snakket om i forrige byttetipsvideo her på kanalen. Og det er Morten Bjørlo. Det er over 2200 som har tatt han inn i laget sitt allerede. Og det henger nok veldig sammen med det han presterte nå i går også, hvor han skrur en corner rett i mål og skårer på et frispark. Han er oppe i 5 skåringer, er dermed delt toppskår i Eliteserien. Men jeg har diskutert han tidligere, vi har satt han litt opp mot Sondre Sørløk. Jeg mener fortsatt Sondre Sørløk er en spiller som kommer til å få flere målpoeng ut sesongen enn det Morten Bjørlo gjør. Det er mitt, nå legger jeg hodet litt på blokka her, men det er mitt tips. Og det henger rett og slett sammen med at tallene samsvarer ikke med det Morten Bjørlo leverer akkurat nå. Han har en enorm flyt, ja han har en kjempefin fot. Absolutt, men han har 0,61 XG, altså 0,12 XG per kamp. 5 mål på det er en overprestering ut av en annen verden. Altså, han har til sammen hatt 7 avslutninger som har gått på mål, der 5 av de har gått inn, og det ene er en corner, for sikkerhets skyld. Sånn at akkurat nå så henger dette sammen med Morten Bjørlo har ekstrem flyt. De tallene kommer til å balansere seg ut. Så hvis man liksom tenker å hente inn Morten Bjørlo som en du skal bruke hver eneste runde, så ville jeg vært litt forsiktig med det. Jeg vil heller sette den som en, hvis jeg sammenligner med Robin Rask som jeg er inne, da var litt sånn samme utgangspunkt. En god dødballfot, spiller hver kamp, safe poeng fra benken, kan spille han i enkeltkamper hvis man ser at kamper om hvis man trenger å bruke den. Men jeg tror fortsatt ikke at Morten Bjørlo er det beste alternativet fra Fredrikstad eller på midtbanen i det hele tatt, i den prisklassen heller nødvendigvis. Men som sagt, som en femte mann på midtbanen, bruker den innimellom, absolutt. Men ikke forvente at det blir et målpoeng hver eneste kamp. Tallene hans tilsvarer ikke det. På tilsvarende tall foregående sesonger så vil han score ca. 1 mål på samme XG som han har nå. Nå har han 5. Det er en overprestering. Så jeg gir en tommel opp for Morten Bjørlo som en femte mann på midten, og som en person som kan åpne opp for at man kan for eksempel ha en ekstra premium spiss eller en ekstra premium midtbanespiller. Men hvis du tenker å spille Morten Bjørlo hver eneste runde, så tror jeg ikke det er det beste valget. Det er min mening. Så får jeg som sagt legge hodet på blokka og si at jeg tror Sondre Sørløk tar flere poeng ut sesongen enn Morten Bjørlo hvis de spiller tilsvarende antall kamper. Så er det vel snakk om den mest omtalte spilleren på denne kanalen her gjennom sesongen til nå, og det er Bård Finne. Der har det vært opp- og nedturer. Det starta veldig bra i første serierunde. Han fikk en registrert scoring, riktignok en heldig en mot Tromsø. Han er spilleren som har hatt flest avslutninger, flest touch innenfor 16-meteren. Altså han var veldig farlig uten å få noe særlig uttelling for det i starten av sesongen. Så begynte det å, begynte det å bli litt sånn misnøye, fordi at han var kanskje ikke verdt det han koster. Med tanke på at en del andre spisser kom tilbake. Fredrik Ulbrandsen, Kasper Høeg, Ole Sæter er inne i miksen osv. Sånn at mange vurderte å ta han ut. Og så ble jo det enkelt når det kom en utvisning. Han ble satt ut av laget pga. det i 2 kamper. Og så har min første tanke vært at Brann er et bedre lag med Bård Finne, og derfor kommer han alltid til å komme tilbake inn i den elveren istedenfor Heggebø. Selv om Heggebø kan ta noen minutter her og der. Men så er det sånn at de siste ukene her uten Bård Finne, så spilte Brann først en cupkamp. Da kunne Bård Finne spille. Da røykte de ut mot Levanger. Så har de spilt 2 seriekamper siden. Det er mot Rosenborg. Det er kanskje den beste prestasjonen av noe norsk lag i Eliteserien i år. Da var Brann helt overlegne og vant den kampen klart mot Rosenborg. Med Heggebø i en av hovedrollene.
Så spilte de nå mot Lillestrøm. Solid bortekamp. Igjen bedre enn motstanderen. Heggebø spiller en viktig rolle for Brann. Og så vet vi at Horneland ikke er noen trener som nødvendigvis bytter på det som fungerer. Det har vi sett også med Joakim Soltvedt, som jeg mener bør være et klart førstevalg for Brann. Men når han har vært ute med skade, Brann presterer bra, så går han ikke rett inn i laget. Og noe av det samme tenker jeg fort kan skje her nå, selv om jeg hele tiden har hatt full tillit til at Bård Finne skal inn igjen her, så er jeg blitt mer usikker nå. Det kan godt hende at Bård Finne starter nå 16. mai, fordi at det nå kommer kampene så tett, og at Horneland ser en mulighet nå for å få inn en helt frisk Bård Finne til å spille denne kampen. Det er krevende å spille som Brann spiller. Men jeg blir også overrasket hvis ikke Heggebø starter en av de to kampene som kommer tett nå. Altså 16. mai på torsdag og på mandag. Sånn at, og det har rett og slett bare med hva han har prestert og hva laget har prestert i fraværet av Bård Finne. Da. Så, og det er litt spesielt med Bård Finne at han er en av spillerne som har byttet mest ut, og han er en av spillerne som har byttet mest inn. Og det forteller vel egentlig litt om den usikkerheten jeg selv kjenner på her. Fordi det er ingen tvil om at hvis man hadde visst at Bård Finne skal starte for Brann fremover, så hadde jeg tatt den inn for en hit, til og med. Men jeg er ikke villig til å ha en Bård Finne som får et innhopp på 20 minutter og spiller 60-70 minutter når han starter, fordi at spilletiden fordeles jevnere med Heggebø. Det synes jeg ikke han har vært. Så veldig usikker om jeg skal sette en tommel opp eller tommel ned. Fra meg så blir det en foreløpig tommel ned, så vil jeg følge med på lagoppstillingen mot Sandefjord. Starter den der, og så får vi lagoppstillingen igjen på mandag. Hvis han skulle starte både mot Sandefjord og på mandag, da kommer jeg til å ta den inn i laget, fordi da får man en dobbeltrunde hvor det er fint å ha Bård Finne. Men jeg ser ikke noen grunn til å haste han inn til Sandefjord-kampen, selv om han skulle starte den kampen, fordi det kan bare handle om at kampene kommer tett, Bård Finne er utvilt, det kan være fint å starte han den kampen, selv om Heggebø per dags dato nå kan være helt jevnbyrdig med han. Fra en premiumspiss til en annen, Ole Sæter leverte mål mot Molde. Han har egentlig levert hele sesongen, gått litt sånn under radaren også hos mange. Det er kun 21% som eier den foreløpig, og da har over 800 hentet han inn nå siste døgnet, sånn at han er veldig populær innom dagen, og det forstår jeg veldig godt. I den videoen jeg hadde ute tidligere på beste kampprogram fra runde 4-10, så snakker jeg også om at nå skjer det en endring i Rosenborg sitt kampprogram. De har vært igjennom en del tøffe kamper nå. Nå går de inn i en kjempefin rekke med kamper for Ole Sæter og laget. Og med tanke på at han presterer det han gjør mot så god motstand som han har gjort, så ja, jeg ville satt han over de fleste akkurat nå. Jeg sitter selv og vurderer om det er han jeg skal ta inn for Thomas Lene Olsen. Jeg tror det er et bytte jeg ser mange gjør. Lene Olsen er en av de som blir byttet mest ut. Ole Sæter er en av de som blir byttet mest inn. Og når du ser kamprekka her med KFM, hyperaktuell som kaptein, Tromsø borte. Der kan han også fort cappe, selv om jeg tror det er andre alternativer da. KBK i runde 10, da vil man nok ikke cappen, for da er det dobbeltrunde for Bodø-Glimt, blant annet. Fredrikstad hjemme i runde 11, Viking borte, Odd hjemme i runde 13, kjempefin kamp. Altså, det er så mange fine kamper her nå, og skal man sitte med Ole Sæter denne sesongen her, så er det nå man bør ta han inn, rett og slett. Hadde jeg vært på et wildcard, så hadde Ole Sæter vært en av de første jeg hadde satt opp i laget. Litt avhengig selvfølgelig av hvordan strategien er med Rik Onkel og runde 10, fordi det kan jo hende at det er andre spisser man ønsker å ha i runde 10, spesielt hvis man skal kjøre et spissrush. Men KBK hjemme, altså Ole Sæter kan score et par-tre mål i den kampen, som fint kan matche typen Lasse Nordås for Tromsø for eksempel med to tøffekamper, Alexander Ruud Tveter. Altså, det er ikke alle disse dobbeltlagene som har så fantastiske kamper i runde 10. Kasper Høeg er ikke sikkert at starter to kamper i runde 10. Sånn at Ole Sæter kan fort være en av de bedre alternativene også der. Så for meg så er det en klar tommel opp på å ta inn Ole Sæter. Er du på wildcard, vil jeg også gjort det.
Så skal vi se litt på en av de som har byttet mest ut, og det er Kristoffer Haugen. Der gikk han ut med en skade etter ca. 20 minutter i kampen mot Rosenborg. Det skal sies at i forkant av det hadde han produsert to gode sjanser for kameratene sine. Det var faktisk i en situasjon hvor han skapte en sjanse han ble skadet også. Eller i hvert fall gikk han med skade rett i etterkant av den. Og det synes jeg er veldig synd, fordi det var en spiller jeg hadde klart å hive meg på litt tidlig denne gangen her, og fikk med meg en 10 poeng og en 7 poeng. Og jeg hadde veldig store forventninger til han fremover. Med den eierandelen han hadde og alt sånt, så var det veldig positivt. Men 7 millioner på benk, litt usikkert på når han er tilbake. Jeg ser i spillet at han er markert med 26. mai. Der har det vel ikke kommet noen klare tilbakemeldinger akkurat når jeg spiller inn det her i hvert fall. Eneste jeg kunne sagt, kan kanskje være lurt å vente litt nærmere deadline hvis du har råd til det, men her har det kommet en prisnedgang allerede, og det kan komme flere. Sånn at pass litt på at, at man tåler det. For min del, jeg hentet han inn på 6,9, sånn at jeg kan fint vente til nærmere deadline, for hvis jeg får vite at han bare er ute i en kamp for eksempel, så er ikke det noe spillere jeg vil haste ut av laget. Men jeg vil ikke sitte med han over tid der, spesielt når vi så hvor forsiktig han ble matchet tilbake igjen etter skade sist. Molde har også veldig gode erstattere i Stenvik og Løvik, som for så vidt også kan være aktuelle erstattere for han. Og så synes jeg det er en del spennende spillere bakover nå. En av de som jeg byttet mest inn er jo Stray Molde. Jeg har ikke han med i byttetipsvideoen nå, men det er selvfølgelig en veldig aktuell spiller å hente inn. Og han ser ut som han kommer til å fortsette å produsere målpoeng også, fordi underliggende dataene er gode. Sånn at Og jeg kommer også tilbake igjen med en annen kandidat. Det er ukens joker, er også en bekk. Jeg tror det er flere bekker som kan levere fremover. Jeg vil ikke sitte på Haugen til 7 millioner. Det er absolutt greit å bytte han ut. Har du råd, vent en dag eller to og se om han får noen klare indikasjon på når han er tilbake. Men basert på det man så når han gikk, at han holdt seg til lår og alt der, så kan vi nok anta at det er mer enn én kamp hvertfall. Ukens joker er nok en man ikke forventer så mye av. Jeg har nevnt før, ukens joker er rett og slett bare en spiller med veldig lav eierandel, som har gått litt under radaren, hvor helst ikke av de aller dyreste heller. Hvor jeg prøver å se på kamper og komme med en liten spådom på hvilke spillere som kommer til å prestere de neste 4-5 kampene. De tre foregående rundene så har jeg nevnt Sondre Sørløk. Han har levert målpoeng etter det, levert gode resultater. Jeg har nevnt Sori Diarra. Han har levert målpoeng i 2 av 3 kamper etter at jeg nevnte han. Og sist nevnte jeg Jakob Dunsby, som fikk en assist nå denne runden her. Så full pott så langt her. Så da tør jeg utfordre skjebnen enda mer og gå på en som jeg tviler på at veldig mange har vurdert å ta inn i laget ennå. Han har en veldig lav eierandel på 1,7. Og det er ingenting ved tallene hans til nå som tilsier at man skulle valgt han inn. Men jeg så på kampen nå mot Molde spesielt. Og det skal sies da at Adrian Pereira har heller ikke spilt mye. Og jeg tror de fleste der som har fulgt med på Eliteserien noen år er klar over hva han kan levere offensivt. Han er en veldig offensiv og fin bekktype. Men i år så har han startet sesongen med litt rusk, sånn at han har spilt da 35-45 minutter mot Bodø, Glimt og Brann, og så fikk han nå 90 minutter mot Molde. Det jeg merket meg da var rett og slett bare posisjoneringen hans, så jeg har jo nevnt i tidligere videoer her at jeg er veldig glad i bekker som står høyt i banen og som er offensiv i tankesettet sitt. Og her har jeg satt opp, dette er hentet fra Sofascore, der kan du sette opp litt sånn sammenligning på spillere og hvordan, altså heatmap på hvordan den beveger seg underveis. Og da satte jeg opp en sammenligning mellom Erlend Dahl Reitan, som er høyre bekken til Rosenborg, og Adrian Pereira, som han da spilte venstre bekk. Og vi ser jo veldig tydelig her på posisjoneringen og involveringen, antall ballberøringer, at Adrian Pereira er en type bekk som ofte kommer inn på motstanderen som banehalvdel. Han har flere pasninger der, han kommer til en avslutning.
Han har berøringer inni motstanderens felt. Rett og slett en større offensiv trussel, sånn jeg ser det. Og som jeg nevnte med Ole Sæther i stad, kampprogrammet til Rosenborg er veldig bra. Jeg tror de kan holde nullen i flere av de kampene. Jeg er helt sikker på at spillestilen som de har nå, kan passe Pereira veldig godt. Og hvis vi skal se det i perspektiv da, på 4-5 kamper, som jeg sier, så tror jeg at Adrian Pereira kommer til å være en av bekkene som kommer til å score godt. Og spesielt hvis du vurderer å ta Rik Onkel i runde 10, så kan du jo velge å ta inn en dobbeltspiller den runden og la han stå over mot KVK. Men ja, jeg er veldig fristet til å ta inn Adrian Pereira som en erstatter for Kristoffer Haugen, hvis jeg ender opp med å ta ut han. Så vi ser da om det blir noe godt treff på det her. Men det var i hvert fall mitt forslag til ukens joker. Lav eierandel, mulighet for å hive seg på tidlig, bra kampprogram og en spillertype som kommer til å komme i gode posisjoner for både mål og assist fremover. Det er jeg helt sikker på. Og det var alt for denne gang. Jeg bare minner om da at det kommer videoen allerede i morgen. Da kommer vi til å se frem mot runde 8. Det blir som sagt tett og hektisk nå hver eneste dag. Jeg setter stor pris på at du følger med. Vær så snill, abonner på kanalen hvis du har mulighet til det. Og gi meg gjerne en tommel opp hvis du liker fancy-relatert innhold på norsk. Så skal jeg fortsette å produsere det fremover også. Takk for meg.